Hei, hei. Her er vi i Singapore, jeg og dama mi. Vi koser oss veldig, veldig. Vi skal ikke ljuge, altså. Vi koser oss enormt. Det er dette som er sommer. Det er dette som er sommer. Men snart så går turen tilbake til Norge. Da skal jeg til Bergen. 11. og 12. så står jeg på Riks, og det blir fantastisk. Nei, sorry. Who are you? No, I'm sorry. What are you doing? No, nothing.